heter Ine, og jeg har fått i oppgave å lage to Halloween-looks inspirert av to av duftseriene til Sunsilk, nemlig Bright Blossom og Coconut Care. Bare for å se på flaskene, så tror jeg ikke at det kommer til å bli noe problem. Det er freshe farger og veldig god duft. Sånne ting blir man inspirert av. Ikke glem å abonner på kanalen til Sens, og kommenter under hvis det er noen dere har lyst til å se på kanalen fremover. Ok, let's go! Jeg tenker vi begynner med Bright Blossom. Er det ikke i det tidligere å bruke denne her? Altså, se på flasken. Han er rosa, det elsker jeg. Om dere bare kunne luktet gjennom skjermen her, så kunne jeg faktisk ønske at dere kunne det, for dette her er så nydelig. Hva ville dere laget utifra det dere ser på denne flasken her? Flower power look. Ikke dere er enige? Jeg tenker jeg skal få implementert disse her nydelige blomstene her inn i looken jeg skal lage. Jeg tenker kanskje det er kult hvis jeg har noe av håret fremme. Håret mitt kommer til å se litt tjukkere ut hvis jeg lager veldig sånn løse. På 70-tallet så gikk de med litt sånn løse fletter, for ja, de har gått med de flettene i flere dager, for det var litt sånn der free spirit. Så det er jo litt kult å lage litt sånn messy braids. Da tar jeg strikken litt lenger ned, for da har jeg litt å gå på når jeg drar ut fletten. Og da blir det litt sånn messy. Ok, det var faktisk sykt kult. Flower power. Men dette her, det tenker jeg, det klarer man. Ja, for se forskjell på denne fletten og den. Sånn, da har vi noen kule braids. Jeg lette og fant dette for eksempel. Kan bruke båndet, kan bruke blomstene her. Så klipper vi den av. For den her er jo rosa i tillegg. Det kunne ikke blitt bedre. Jeg kunne seriøst godt sånn som dette til vanlig. Det kunne jeg faktisk. Ok, jeg føler allerede at jeg er litt i flower power mood, så nå må jeg bare få på meg sminken. Jeg har sett litt på et bilde, og det er dette som inspirasjon. Jeg synes det er så sykt kult å bare få til en sånn gøy look på øynene, men samtidig få inn blomster bare sånn rundt i ansiktet. Man trenger ikke å dra ut og kjøpe og bruke masse penger. Prøv å bare lete hjemme. Du kan få til masse kult. Det hjelper deg. Jeg har troen på deg. Husk det. Du starter med en lys base. Skal vi se. Denne her. Nå har jeg lyst til å kjøre på med noe sånn som dette her. Over lokket. Bare for å få sånn boom, pop. Spray på med en sånn setting spray eller et eller annet som du har liggende. For da kommer skyggen til å bli mye mer pigmentert. Ok, ja. Nei, det er kanskje litt kult med lyst inne. Ja, sånn. Hvorfor har jeg ikke gjort dette før? Altså, jeg kunne godt sett at det er vanlig. Herregud, altså vet du hva? Dette kan alle få til. Virkelig. Så fortvil ikke. Du trenger ikke å være make-up-artist for å få til dette. Altså, se, dette var jo fint, synes jeg da. Jeg har lyst til å få tegnet en blomst eller noe. Da tar jeg concealer igjen, og så skal jeg bare markere ut sånn som jeg vil at blomsten skal være. Jeg er en make-up artist right now. Looking good so far. Det ser jo bra ut! Nei, gud, vet du hva? Er jeg James Charles, eller? Jeg er sjokkert. Jeg skal altså få på meg litt mascara og noen vipper. Og så skal jeg komme til the fun part. Da har jeg fått på meg vipper. Det gjør så sykt mye med en look for deg. Og se så bra blomsten ble. Som jeg nevnte tidligere, så fant jeg en sånn bånd hjemme. Prøv bare... Oi, nå må jeg bare rive. Oi, nå kommer han. Win! Altså, det her... Ja, ok. Nå ødelegger han. Ok. Det er genialt å feste ting med vippelim, ikke av vanlig lim i ansiktet. Altså, tenk, denne looken er helt gratis, og jeg har bare tatt ting jeg har hjemme. Nå når jeg tenker liksom sånn, når jeg holder på med dette, hvor flinke folk er sånn som driver med kunstnerisk sminke. Hvis noen av dere gjør det, hyller! Ok, we try. Nå har jeg tatt lim på den. Jeg tror jeg skal prøve å få litt rosa, akkurat som sånn der flower splash, at det er... Og da tar jeg vippelim igjen, og bare sånn der jeg har lyst til å ha de palettene. Det ble så bra! Nei, gud, ok.
Jeg tror jeg er nødt til å få på meg noe som kan matche under, som litt mer flower power enn det jeg har på meg nå. Og så skal jeg komme tilbake, så får dere se the finish look. Pink hippie girl 96, kan du kalle meg. Jeg synes faktisk jeg nailet det. Jeg synes at jeg denne shampooen i menneskeform akkurat nå. Ok, da vi klare her for look nummer to, og da skal jeg hente inspirasjon fra Coconut Care. Elsker fargene på denne shampooflasken her. Men vet du hva? Jeg får så nostalgi av å lukte på denne lukten her. Veldig sånn Y2K, altså year 2000. Sykt lyst å lage en look med blå øynskygge. Kjøre skikkelig Christina Aguilera, Britney Spears. Jeg var mye på sånn diskotek på barneskolen. Da husker jeg alltid at mamma lagde sånn sik-sak-lygg. Og så ha en del spray i håret et eller annet. Bare sånn at det blir lettere å få til skillet. Og da er jeg nødt til å gjøre egentlig det samme andre veien. Ok, hvor kult er ikke dette her sånn egentlig? Altså, jeg mener på ekte at jeg kunne gått så rett og vanlig. It's a vibe, liksom. Altså, må jeg få den sånn opp sånn at du liksom ser den. Altså, jeg må få inn flette. Det er liksom, det er ikonisk for 2000-tallet, liksom. Ok, one braid down, one to go. Sånn, da har vi flettene, vi har zigzag-skill, vi har pigtails her. Ja, dette er kult. Og i og med at jeg har lyst til å ha dette håret litt vekk, så kan jeg bruke noen klemmer. Så jeg har lyst til å bare likt sånn. Jeg har zoomet dere litt inn fordi jeg skal begynne på øynskyggen. Altså, jeg skal poppe blå øynene mine. Kult å ha det sånn da. Altså, sminkelukkene på 2000-tallet er ikonisk. Altså, blå øynskygge. Hvorfor ikke det mer innenfor å gå med? Vi lever i 2021. Altså, her er det rom for at man skal få sminke seg akkurat som man vil. Jeg prøver å bli mer modig på å bare sminke meg og kle meg akkurat som jeg vil. Hvis jeg ser noen ute med en sånn knæsj-fargelukk som dette, så tenker jeg bare, wow, dritkult. Altså, en liten utfordring til deg. Hvis det er noe du synes er litt skummelt, hvis du har lyst til å gå med en spesiell genser eller noen sko eller blå øynskygge for den saks skyld, gjør det! Det er min preken i dag, holdt du på å si. Da har jeg fått øynskyggen så å si på plass. Altså, det var jo veldig populært å putte sånn rhinestones på lokkene og rundt om på øynene. Kanskje jeg bare skal ta og kjøre langs linjen opp her. Jeg tror jeg begynner her ute. Ja. Og så tenker jeg bare å følge linjen egentlig. Måtte være sånn. Sånn, altså. Jeg trenger i hvert fall to til. Da har jeg fått det ganske likt på begge øynene. Men jeg føler ikke at en 2000-look er komplett uten lipliner. Skjønner dere hva jeg mener? Og så skal vi gønne på med lipgloss. Lipgloss er viktig. Det er liksom, that's my childhood. Ok. Men altså, jeg går med en gul kjedelig t-skjorte. Jeg er nødt til å finne fram noe av det mest Y2K jeg har i klesskapet mitt. Da tror jeg looken er ganske så komplett. Mange dager til Halloween, og hvis man trenger å bare finne på noe kjapt og ikke har lyst til å bruke mye penger, så kan man gjøre så mye med bare sminke og hår. Dette klarer alle. Hvis jeg klarer det, så gjør du. Og så er det en ny serie ute nå, som heter Nonsense. Den er så gøy, så må dere definitivt sjekke ut. Den er linket under. Da takker jeg for meg.